jeg heter Kjetil Lien. Jobber i fjøsystemer og har ansvar for smart fôring. I forbindelse med lanseringen av en ny fôrskanner, så vi på besøk hos Camilla Rød. Hei, velkommen. Hei, hei. Hun har vært testvert for denne fôrskanneren. De tre siste årene så har vi i fjøsystemer jobbet mye med fôring og vært ute i mange besetninger med forskjellige fôringsopplegg for å se på hva som påvirker produksjonen. Vi har målt fôropptak, vi har målt mjølkeytelse, og vi har beregnet fôreffektivitet. Etter å si tre årene så har vi jo fått noen signaler på hva som er aller, aller viktigst for å få produksjonen opp. Og det er jo sånn at det som skjer på fôrbrettet er hjertet i fjøset, er vår konklusjon. Det må være nok fôr her, det må være ferskt fôr, det skal ikke kunne sorteres, slik at vi får en så høyt fôropptak som mulig hver dag, og at fôropptaket er stabilt fra dag til dag. Så i den forbindelse så har vi utviklet en skanner som skanner da fôrbrettet, slik at det hverken blir overfôring eller underfôring på fôrbrettet opp kyen her. Den registrerer da fôrhøgda på fôrbrettet. Og når fôrnivået kommer på det nivået som vi mener det skal fôres nytt fôr på, så går da et signal inn til styreskapet, og mikseren starter opp, og det blir fôret ut i de gruppen som trenger fôr. Så Camilla, ja. Du har testvert. Det har vært veldig spennende. Ja. Veldig gøy. Det er jo som du sier at grunnen eller målet med det er å prøve å få en så optimal fôring som mulig. Vi har jo hatt konseptet smart fôring siden vi bygde fjøset og startet opp her i 2019. Men nå etter vi har fått fôrskanneren så føler jeg vi virkelig har tatt steget opp på smart fôring. Og den største hovedsaken er vel at vi får helt optimal fôring på en veldig lettvinn måte. Du får optimal fôrutdeling automatisk. Som du sier, så er jo det viktigste for å få optimalt fôr. Du begynner ut på jordet, og så er det hva vi blander i mikseren. Og det vi da har igjen som den siste arbeidsmetoden, er jo hvordan får vi fôret fra mikseren og optimalt til kuene. Så etter å ha gjort en lang prosess og planlagt mye på jordet og alt, så er det noe med å også få tatt den siste biten helt optimalt. Så nå så er det aldri for mye fôr, det er aldri for lite fôr, og det gir jo en veldig god fôreffektivitet, det gir mye melk, det gir en veldig rolig og fin dyreflyt i fjøset. Det er aldri sånn at nå når det kommer nytt fôr så kommer alle kuene løpende, og det ser vi også på roboten, fordi jevn dyreflyt til fôrbrett gir jevn dyreflyt til roboten. Og det er vel de lavrangerte kuene da, som på en måte nyter absolutt best av dette, som også nå får helt optimal fôr og ikke blir stående med de gamle restene. Og så slipper vi å komme i fjøset, og så er det tomt da, det gjør litt vondt i hjertet når det er tomt på fôrbrettet. Og du slipper å komme etter for eksempel en varm sommerdag hvor de har spist litt lite, og det ligger et berg av fôr som du må begynne å grave bort selv. Så det er arbeidsbesparende og effektivt, og før så har vi stått og justert litt flere ganger om dagen, så jeg føler jo vi har fått det veldig bra til før også, men nå så går dette automatisk, og det er jo veldig deilig. Ja, og det kan jo en løsning der vi har egentlig veldig gode eteplasser, men allikevel så ser dere det på rangkampen og at det blir rolig i fjøset. Ja, for her er det plass til at alle spiser på en gang, så hvis fôrbrettet har blitt tomt og vi fôrer, så kan alle komme og spise på en gang, men du får da, er det ingen som ligger og ingen som går i roboten da, hvis det har vært lenge stopp, så det at det nå går jevnere, det blir bedre og det blir roligere. Og det er jo mye tid spart. Nå blander vi setter på skanneren om morgenen, og da går det av seg selv frem til mikseren er tom. Tidligere så var vi innom flere ganger om dagen og justerte for å få dette optimalt. Og en ting er jo for oss som er her ofte, men kanskje spesielt for avløsere og andre som er innom, å slippe å vurdere
Nå det så mye på fôrbrettet. Skal de fôres både klokka 10 og klokka 2 og klokka 4 I natt, eller holder de med klokka 2, at dette nå går av seg selv. Og så jo ikke kuene maskiner, de jo levende dyr, så plutselig så har vi klauvskjæring. Da spiser de litt dårligere, litt mindre en periode. Så har melkebilen kommet, roboten står litt stille, da spiser de mer. Men kanskje spesielt om sommeren på varme dager, hvor de da så å si ikke spiser I noen timer, hvor det da før på program bare har blitt lagt på nytt og nytt fôr, og da har bygget seg opp fôr som går dårlig. Og da motsatt om natta, hvor de kommer inn og skal ta igjen det de ikke har spist, så kommer det ikke nok fôr ofte nok da. Nå så justerer dette seg uten at vi må ta hensyn til det, og det kommer aldri hverken da til et fjøs hvor det tomt og kuene står og vil ha mat, men vi kommer heller ikke til et fjøs med masse fôr hvor det bare å ja, finne fram gafferen og begynne å ta ut det gamle. Så mindre fôrsvinn blir det også da. Det har jo vært en veldig god fôring her, alltid. Og vi har jo registrert fôropptak og mjølkemengde og beregnet fôreffektivitet her også, etter at vi, både før og etter at vi kjørte I gang skanneren. Og vi ser jo det at de et litt mer fôr, og de produserer litt mer mjølk, og fôreffektiviteten har gått opp 1-2 tideler på den perioden vi har kjørt skanner. Og det vil jeg da tro kanskje effekten av å få med de lågrangerte mer, ja. At du får til mer mat. Du må få et bedre liv ja. I en sånn løsning. For de som melker mye her, de melker jo nok. Så det jo å få med de som har et potensiale, men som ikke har fått utnyttet potensialet sitt, fordi de kanskje har vært lavrangerte. Ja. Og da har du både det at de får spist mer optimal mat riktigere tid, men også det at den jevnere dyreflyten gjør at de kanskje kommer seg en gang til innom roboten, og det også blir det mer melka med at ikke de kommer på for sent. Så veldig lite dyr å hente, og dyreflyten går veldig fint, og når du da har andre ting som forstyrrer I fjøset, som klauvskjæring eller annet, så har du da at fôringa blir ikke noe som henger igjen I ettertid, fordi fôringa da tar hensyn til alt dette. Så du har kun klauvskjæringa som har påvirket dyreflyten, og så henger fôringa automatisk med etterpå og får korrigert opp den skjevfordelingen da du har fått I spising den dagen. Og da merker vi mindre på melkemengde og ledig tid, og dyra generelt da, at du har hatt et avbrekk, spesielt da også sånn med beiting, hvor de plutselig spiser en god del ute. Ja. Så justerer dette seg automatisk da. Ja, for det ser ni jo på tala deres, at det blir veldig jevne tal fra dag til dag. For det klart at bare ved at tørrstoff I mixen deres går med 2-3% en dag, fører til at du må fôre veldig mye mer fôr. Og hvis det må gjøres manuelt, så det veldig fort gjort å komme på etterskudd. Ja, det skal ikke så mye til, for hvis det blir litt gammelt fôr, så spiser de litt dårlig, fordi de vet at her detter det nytt og godt fôr fra taket med jevne mellomrom, så de litt sære. Så de går bort, og så ser de, nei, jeg regner, men det kommer noe bedre etter hvert, og så venter de. Så det at når du da, vi har ulike skifter, rundballene litt forskjellige, mixen vil også variere, så klarer da systemet å være så smart, og at det faktisk fanger opp dette selv. Uten at det gjør at det blir tungt, hvor du går glipp av ting, og uten at det blir alt for mye fôr, da, som gir mye jobb for oss I ettertid. Og om du subber ut fôrbrett med traktor eller hva du gjør, så det fortsatt en unødvendig arbeidsoperasjon, når du kan få til det. Da. Og så kan vi også sette skanneren på pause, for eksempel til ettermiddagsstelle, for å la dem spise det helt ned, hvis du har lyst til å poste regn. Noe du selvsagt bare gjør en gang I dag. Ja, og så kan vi jo da, men vi ser jo det med jevne mellomrom, så kommer du I fjøs, og så det tilfeldigvis på et lavere nivå, og da det veldig lettvint å ta det. Ja. Og så har du da fordelen, kuer blir avlatet, nye kuer skal læres opp, det ikke konstant samme antall dyr som går her, og da slipper du også å stille opp, ja da vi flyttet inn 4 nye dyr, skal vi øke med 10 kilo. Ja. Da blir dette justert av seg selv. Ja, Camilla, I forbindelse med skanneren så ble det også utviklet et nytt styresystem med en webløsning. Og du har jo prøvd ut den. Ja, vi har jo da et styringsskap som står ved mikseren, hvor vi gjør alle operasjonene og ja, følger med på alt. Og nå kan vi også se den på web, bare via nettleser.
da både her på kontoret, inne på kjøkkenet, og vi kan jo også følge med på telefon og pad og alt, om vi her, eller om vi på hytta, eller på ferie, eller på sjøen, eller ja, hvor som helst. Hvis du også bare litt nysgjerrig på hvordan står det med foringen, så kan du logge inn og se. Og det en veldig praktisk og god løsning, spesielt når man skal ha litt ferie, da. Og veldig. Ferie viktig. Ja, men Camilla, da må jeg takke så mye for at vi har fått å bruke dere som vært, og så ønsker jeg deg lykke til videre fremover. Takk. Det blir jo morsomt å ja, videre med ny programvare og scanner. Det er smart foring gøy. Det er bra. Ja.